Hei og velkommen til Minerva-podden. Mitt navn Nils Augusten Dressen. Jeg ansvarlig redaktør i Minerva. Med meg i dag har jeg deg, Aksel Fridstrøm, vår nyhetsredaktør. Veldig hyggelig å få være tilbake. Aksel, vi går rett på sak i dag med krigen i Ukraina. Det et par temaer der som vi skal snakke om. Og så går vi videre til hjemlige forhold, for det fortsatt kaos på Fornebubanen. En never ending story som gir mye godt journalistisk materiale å snakke om. Ja. Vi begynner i Ukraina. Denne gangen det faktisk du som har lest en russisk artikkel. Ja, jeg liker å følge litt med på russiske medier, jeg også. Ja. Jeg må jo si at jeg bruker litt sånn oversettelsesfunksjon og sånn. Ja, du jukser. Jeg jukser litt. Det er jo egentlig juks, men... Men jeg får med meg essensen i det som står, om kanskje ikke alle detaljer blir riktig. Hva det du har lest for noe? Nei, altså, i vel et statskonsolert, et Pravda heter det vel, stort statskonsolert russisk medie, som jo betyr sannheten, men hvor det er litt tvilsomt om det er så mye sannhet som er der. Det er jo en gammel sovjetvits. Men der er det en av... Hva kan du si, liksom, kjent som topprådgiverne til Putin da, innenfor statsvitenskap, og liksom profilert russisk kommentator og statsviter, som har skrevet en artikkel som liksom bereder litt grunnen for å begynne å forklare hvorfor det går dårlig for russerne. Som i seg selv er interessant, da, at denne type, at nå er det oppstått et forklaringsbehov for hvorfor det går dårlig. Og han skriver jo en Altså, jeg synes kanskje at artiklen er liksom på grensen til vittig, da, men det er, liksom, det er morsomt hvordan dette skal søkes forklart. Fordi at hans første anførsel, altså hans første poeng, ikke sant, er hvorfor er den ukrainske hæren så god? Det er jo egentlig det jeg sier. Den er jo mye bedre enn det noen hadde trodd. Både analytikere i Vesten og analytikere i Russland. Det har han jo for seg rett i. Og så kommer han til hovedpoenget, som er, det er jo nettopp fordi at ukrainerne også er russere. Så de har motet og liksom stå på viljen til russiske soldater. Offer viljen til å offerviljen. Dø og da, for saken. Og da er det jo ikke så rart at det liksom går bra. Og så for ukrainerne, og så blander han jo det da inn med, selvfølgelig, den russiske propagandaen om at det er liksom da fascister i offiserkorpset som har lagt på et ekstra lag av fanatisme. Og så er det amerikanske generaler som organiserer det hele på toppen da. Og det blir jo da en voldsom kraft, fordi at den liksom blander den russiske offerviljen da med fascismens fanatisme. En veldig søkt forklaring på sett og vis, men også veldig interessant hvordan russerne liksom får dette forklaringsbehovet for hvorfor det går dårlig. Det er interessante ting der, altså forfatteren som heter Sergei Markov, han skriver som du sier at han tar opp dette med at de egentlig er russiske soldater, som jo er, vi tenker, hvilke propagandatroper er det dette spiller på? Jo, det spiller på at egentlig er det ett folk, Ukraina er en kunstig nasjon, og da er poenget nettopp til at de har denne, de utfører oppgaven også om de må dø selv, i en viss forstand da, i motsetning til det russerne forestiller seg, er veike, dekadente, vestlige soldater. Og så er det dette interessante poenget med fascismen, som spiller på opp den sammenligningen som Putin også var inne på 9. mai, som har vært en trope de siste ukene, hvor man gjør en veldig direkte sammenligning mellom 2. verdenskrig, den store fedrelandskrigen på russisk, og krigen i dag. Og poenget er at russerne har alltid skrevet om de fascistiske, altså de nazistiske Hitlers tropper i Wehrmacht som en veldig kompetent hær. Det gjør jo den sovjetiske bragden enda mye større. At det var veldig dyktige offiserer som nettopp var både fanatiske og med veldig sånn disiplin og orden og den type ting. Som, det var heller ikke helt usant, kanskje? Nei, ikke bare usant, at det var mange dyktige offiserer rent militært. Så liksom, det er et element som bringes inn, og hvor da nazismen blir et veldig viktig element av krigføringen. Og så er det dette, disse marionetter, altså at Ukraina er et marionettregime der Vesten trekker i trådene, USA nevnes, men også Storbritannia. Storbritannia spiller en eller annen sånn, litt sånn ymse historisk årsak, eller alltid en viktig rolle når noen skal trekke i trådene, det går det litt tilbake til. Så det er et land som Russland og Sovjetunionen har kriget med. Flere ganger, Russland, altså Krimkrigen spesielt, men også etter revolusjonen, så var liksom brittene inne og trakk inn og tråder, og det har alltid vært viktig i russisk propaganda, hvordan brittene trekker i tråder og driver på med avanserte tekniske ting og liksom renkespill mot Russland. Så man får liksom alle disse tingene inn. Men det er som du sier, det er jo interessant, hva er det forteller oss om hvor vi er i krigen nå, dette behovet. Det kommer jo da etter Putins tale 9. mai,
som verken erklærte mobilisering eller erklærte seier. Det var spørsmålet, var spekulerte det på forhånd. Og mitt syn var, jeg husker ikke om vi snakket om det her, Aksel, men mitt syn var at det å erklære mobilisering ikke ikke vil løse noe militært problem, i hvert fall på kort sikt. Og hvis du skulle, og kanskje heller ikke på lang sikt, fordi på lang sikt så vil begge landene på å ha mulighet til å styrke sin her Ukraina-historia da, gjennom vestlig bistand, så, så Russlands sjanse var på en måte å få til noe på ganske kort sikt. Alternativt så ville det være liksom en helt enorm mobilisering som, med en ekstrem kostnad for russiske, og en ekstrem politisk risiko for russiske ledelsen. Så, så det gjorde de ikke, men de erklærte heller ikke seier. Og det betyr at man både prøver å forberede folket da, på en lengre krigssituasjon uten noen klar avgjørelse. Ja, det som er det interessante med Putins tale er at den er jo så, så kjedelig. Hvis du hadde bare går gjennom den talen og bare stryker ikke så veldig mange setninger, så ville du nesten sitte igjen med en tale som kunne vært holdt for et eller to år siden, for den har såpass lite referanser egentlig til den kritiske situasjonen som Russland er i, og hva de skal gjøre med den. Og så kan man jo spørre seg litt sånn, hvorfor er det slik? Er det fordi at de egentlig ikke selv vet hva de skal gjøre i denne situasjonen? Eller er det at de vet det, men vil ikke si det for å ivareta en eller annet element av uforutsigbarhet? Men, så den gir ikke så mye hint egentlig om hva russerne vil foreta seg, men hvis man følge litt ned på hva en del analytikere sier, så er russerne litt i ferd med å, hva kan du si, samordne de politiske målene sine med hva de har reelt praktiske, gjennomførbare kapasiteter til å gjøre. Så denne krigen startet jo med at det var et enormt gap mellom de politiske målene og hva det russiske militæret viser seg kapabel til. Og nå går det nok inn i en fase der hvor de politiske målene nedjusteres veldig, veldig, veldig betraktet. Det har gradvis vært nedjustert hele tiden. Men hvor det kanskje også vil komme til det målet at russerne egentlig bare vil bite seg fast der de er, og egentlig slutte å gjøre flere offensive operasjoner. Den gode nyheten med det selvfølgelig er jo at en del ukrainske områder da vil være betraktet som mer trygge, men den dårlige nyheten i en sånn vurdering er jo at russerne potensielt kan bli veldig mye mer kapable hvis de slutter med urealistiske ambisjoner for hva militæret vil få utrette. Og hvis det bare handler om å bite seg fast, så er det jo en annen situasjon der hvor de kan påtvinge ukrainerne mye større tap hvis de ønsker å ta ut russiske stillinger eller soldater. Altså, det vil absolutt inn i en krevende fase. Jeg tror vi snakket om det for noen uker siden, at det vil være det var på en måte, da man begynte offensiven i Donbass, så var det på en måte klart at russerne ville kunne holde på med en offensiv i noen uker, en måned, det vil si omtrent frem til nå, en ukes tid til kanskje, hvor det er mulig uten at man må få inn mye større styrker som man per i dag ikke har. Og samtidig så er det da det tidsvinduet før ukrainerne får flere og bedre våpen med lengre rekkevidde og større slagkraft, som gjør at en ytterligere fremrykning vil bli veldig vanskelig. Og vi har begynt å se tegn til at denne offensiven stopper helt opp. Altså, det har ikke vært store fremrykninger den siste måneden i det hele tatt, men det har vært fremrykninger i områder rundt Izium. Det har vært noen fremrykninger i Luhansk og Donetsk, men de begynner å stoppe, og de har kommet til denne elven som det har vært mye snakk om nå de siste dagene, og det ser ut som om det vil bli krevende for dem å krysse denne elven, Severodonetsk. Og det er på en måte i tråd med det som egentlig mange analytikere spådde for en stund siden, at det ser ut som de vil prøve denne offensiven, men det er lite trolig at de vil komme veldig langt, det er lite trolig at de vil lykkes med en knipetangsmanøver, de har ikke tilstrekkelige styrker, de har ikke styrker til noen landsetning mot Odessa eller den type ting. Men det betyr altså at de offensiven stopper opp omtrent der den er. Men det skaper en krevende situasjon, fordi hva skal Ukraina da gjøre? Russland besitter jo allikevel mye mer land enn de gjorde før krigen begynte, og mye mer enn det Ukraina politisk sett kan godta, ikke minst etter den krigen som har vært, og etter de massakrene som har vært, og den våpenhjelpen Ukraina har fått, så er det krevende for Ukraina politisk nesten umulig for dem å leve med denne situasjonen. Og det er en forventning i Ukraina om at man vil begynne å reokkupere, eller så, ta tilbake områder. Det har man jo også gjort noen steder. En ting er selvfølgelig i områdene der hvor russerne trakk seg ut, rundt Kiev og sånn. Men man har slått russerne tilbake, spesielt i området rundt Kharkov de siste ukene. Men det vil være mye mer krevende å gjøre det i disse store områdene
i Luhansk og Donetsk, som både de som var okkupert allerede i 2014, men også de som okkupert nå nylig, fordi russerne har tid til å befeste stillingene, og der logistikken for Russland mye enklere. Det snakker om de områdene som grenser mot Russland, og det er klart at det er mulig å føre offensiv krigføring, og Ukraina har vist at de kan gjøre det, men kan gi store tap, hvis med mindre den russiske hæren på en måte kollapser og faller fra hverandre, så kan det gi veldig store tap, og det er risikabelt, og det kan enda ikke føre frem. Altså i Lugansk og Donetsk så har jo russerne egentlig vært siden 2014, det kom litt an på hvordan du velger å regne. Men det deler av oblasten, men ikke hele. Men det som også er tilfellet der, at der var jo russerne til stede med en eller annen form for separatiststyrke, som kjempet en krig mot ukrainerne, hvor det ikke var åpenbart at disse separatistene egentlig var den sterkeste parten, så det har de befestet veldig sterkt, fordi at de i utgangspunktet for den forutgående krigføringen er det ikke opplagt at de er den sterkeste parten, så det er masse festningsverk. I Kherson så har jo russerne nå vært en god stund, så de kan ikke bygge helt enorme festningsverk, men du kan befeste et sånt område veldig mye, og det er jo i tillegg en dimensjon med urban krigføring, som vil gjøre det potensielt veldig komplisert og vanskelig å vite hvordan man skal gå frem. Og så gjenstår det jo å se hvorvidt russiske styrker har, holdt jeg på å si, moralen til å befeste og holde en sånn festning, en sånn pinsevinstilling, som det heter. Det vet man jo ikke før man har prøvd, men dette er potensielt sett en veldig annerledes dynamikk også for ukrainerne. Fordi at det å slå ut russiske styrker som har befestet seg, kontra de som forsøker å krysse, gjøre en risikabel brokryssing ved en improvisert bro, det er to ganske forskjellige operasjoner. Det er to veldig forskjellige operasjoner, og det blir en diskusjon som vi har i Vesten også, hvordan vi over tid forholder oss til dette, hvis vi nå ser for oss at denne konflikten kan fryse seg litt fast, at det blir ikke en våpenhvile, men det blir en frontlinje som ikke beveger seg noe særlig, men som heller ikke nødvendigvis er fredelig. Hvor den frontlinjen ikke enkelt kan aksepteres som en ny politisk realitet. Det skaper en veldig krevende situasjon, som jeg tror det krever stor statsmannskunst, både i Vesten og Ukraina, og komme seg gjennom. Og man ser jo at retorikken på ukrainsk side de siste ukene har blitt mye tydeligere på at russerne skal ut, ikke bare av Donbass, men også av Krim. Krigen er ferdig når Krim igjen er ukrainsk, liksom, har vært spesielt den siste uken eller to. Men det er litt nye toner også, for Zelensky var veldig lite giret på det, egentlig. Ja, altså i starten av krigen så var det åpenbart at det fantes kompromissvilje på ukrainsk side definitivt angående Krim, men muligens også angående de områdene som da var okkupert i Donbass. Den kompromissviljen synes å ha forduftet i stor grad, og han sier det, Zelensky sier det selv, som et eksplisitt, som et resultat av overgrepene, krigsforbrytelsene, massakrene, i både altså, type Irpin og Butsja og sånn, men også Mariupol, og det man måtte ha sett av den russiske okkupasjonen, at de kan ikke akseptere det. Det er stemningen i Ukraina nå. Så kan det også være, ikke sant? Det er forhandlingskort her, og det er mange ulike ting, så vi vet ikke helt hvordan den dynamikken utvikler seg, men det blir en ganske krevende situasjon. Det finnes scenarier der russerne kan gå på et ordentlig militært nedlag, men det finnes mange andre scenarier også. Du, jeg vil gå videre til et litt annet aspekt ved denne retorikken og forståelsen som er i Russland, for vi nevnte denne artiklen av Sergei Markov som spiller på disse gamle tropene med nazister og de russiske folk og at de er russiske soldater og sånne ting. Og det er et aspekt vi ikke har snakket ordentlig om, som jeg har tenkt en del på i det siste, og det er hvorfor er det at russerne, at så mange russere aksepterer narrativer som for oss fremstår som helt søkte, om at Ukraina er gjennomnazifisert, at Vesten heller ikke er tilstrekkelig avnazifisert etter krigen. Det er ord som liksom ikke, det gir nesten ikke noe mening for oss. Vi har snakket litt om det før, hvordan russerne forstår ordet nazisme på en annen måte, fordi landet selv var, Sovjetunionen selv var totalitært og med sterk antisemittisk innslag da, under krigen, så for dem så betydde denne konflikten noe litt annet. Men et aspekt som jeg har tenkt på litt annet er russernes totalt manglende evne til å forstå hvordan historien om Russland ser ut for Russlands naboer, og inkludert folk som dels fortsatt er en del av Russland, men også da de folkene som var en del av Sovjetunionen, ukrainere,
baltere, men også innad i Russland, tartarer, tjetjenere selvfølgelig. Folk som ser Russland som en okkupasjonsmakt og som en blodig og brutal okkupasjonsmakt som forbinder Russland med akkurat det vi ser nå i Ukraina, et land som oppfører seg akkurat sånn, har denne ønske om å dominere, okkupere og gjør det gjennom krigsforbrytelser og vold. Og det jeg har tenkt på liksom noe av det som gjør dette mulig, eller som skaper et gapet hvor russerne overhovedet ikke forstår hvordan andre ser på det, det er at det er ikke noen refleksjon om historien, det er ikke noen kritisk refleksjon om historien. Historien er veldig tydelig politisk manipulert, og russere, det er veldig mange negative sider ved egen historie som russere veldig bevisst ikke lærer om, og ikke vil lære om heller. Så alt fra sånn massakren i Katyn under 2. verdenskrig, til Stalins brutalitet, etnisk rensning, folkeforflytninger, den type ting, Holodomor, altså utsultningen av Ukraina på 30-tallet, alle disse tingene. Men det bringer meg litt over til et interessant spørsmål som jeg gjerne vil drøste litt med deg, Aksel, og det er, vi har hatt en sånn diskusjon i Vesten, ikke sant, om avkolonisering i historien. Og en ting er liksom disse, og man burde lære om Stalin, at Stalin flyttet en million tjetjenere, man burde lære om at han sultet ut ukrainerne, det er sånne åpenbare ting. Men det som Russland totalt mangler, og som både muliggjør alle disse forglemmelsene, det er at man det er aldri aktuelt å se denne historien, å se historien om Russland med de undertryktes blikk. Og det er jo liksom hele avkoloniseringsbevegelsen. Og mange konservative er liksom kritiske til det, men det slår meg litt innan at Russland er jo liksom et eksempel på hvorfor denne kritiske diskusjonen om historien og det å få mange ulike blikk på den er så viktig. Skal du ha noen tanker om det? Ja, så kan du si at det finnes jo så tar liksom to ytterpunkter, da. Det mest ekstreme ytterpunktet som du finner i Vesten er jo hvis man sier at vi kan ikke lære om Kant eller Aristoteles på universitetet fordi at dette må avkolonialiseres, ikke sant? Da har du gått inn i en form for, liksom, form for selvgranskning hvor du kaster babyen ut med badevannet. Men det andre ytterpunktet er jo den type ting som du egentlig ser i Russland, ikke sant? Altså hvor det er veldig lite evne til selvrefleksjon, og uten den selvrefleksjonen så kan du heller ikke, altså du kan ikke forstå hvorfor andre ser på deg sånn som de gjør, men du klarer heller ikke å forbedre og utvikle dine politiske systemer på en hensiktsmessig måte. Og litt av det samme er det også et argument som han, Bernard Lewis, anfører om Midtøsten, hvor han skriver at de gamle muslimske imperiene har jo kollapset, og så er de liksom ikke så mektige som de var. Og da er det to type spørsmål som du kan stille deg, da, sier Lewis. Og det er, du kan enten spørre deg, hva er det vi gjorde galt? Eller hvem var det som gjorde dette mot oss? Og hva var det vi gjorde galt? Er jo en tankesett som tillater deg å forbedre og utvikle samfunnet. Men hvis du bare sier, hvem var det som gjorde dette mot oss? Selv om det kanskje til og med er noen som har gjort det mot dem. Så bare fører det bare til stillstand, for at det skaper ikke noen refleksjon om hvordan samfunnet kan forbedres. Og jeg tror at Russland, de er ganske langt nede i den siste grøften, da. Ikke sant? Altså, det er både slik at liksom Russland er et stort og fantastisk imperium, men det er også liksom truet på alle kanter, så det er en sånn schizofreni i tankegangen som gjør at de ikke klarer å... Jeg tror det ligger hos mange, det er en veldig interessant sammenligning med Midtøsten, jeg tror det er veldig mye likt i psykologien i det. Men det ligger jo litt til at vi, av en eller annen grunn så er det behagelig å se seg selv som offer, ingen vil jo se seg selv som overgriper, og så blir det ofte offerrollen i stedet når det skjer noe vondt. En ting er hvis man har en triumferende historie, men hvis det har skjedd noe vondt, så er det best å være offer og ikke overgriper. Det ligger jo det ligger jo problematiske ting her også for Russlands naboland, ikke minst under krigen, som er noe av det vondeste i denne historieskrivningen. Sånn som når russerne ser da bilder av Stepan Bandera i Ukraina, så tenker de at dette viser at landet er nazistisk. Det er en viss forstand forståelig at de ser det sånn. At de behandler ham som vi tenker om Quisling. Det er ikke liksom helt unaturlig. Det som Russland ikke kan se eller forstå, og som jo er problematisk, men som er en måte å tenke om hvordan folk oppfatter historien på, det er at Bandera, som jo var en antisemitt og samarbeidet med tyskerne, han var jo også både en ukrainsk frigjøringskjemper, selvstendighetskjemper, i en tid der ukrainsk identitet og nasjon ble forsøkt utradert av Stalin, der Ukraina ble utsultet av Stalin, der millioner døde. Og det er også en del av konteksten. Og du har lignende i de baltiske landene. Jeg har vært på museer i Latvia, blant annet, hvor de klarer å problematisere dette på en
meningsfull måte. Da. Det betyr ikke at det er problematiske sider med hvordan både Baltikum og Ukraina forholder seg til krigen på. Men Russland mangler liksom en total evne og vilje til å forstå noe om hvorfor det er komplisert. Vi kjenner jo dette fra Skandinavia med Finland, ikke sant? Som også har måttet forholde seg til denne krevende siden ved egen historie, at vinterkrigen var veldig enkel, veldig svart-hvit. Det var jo da Stalin, okkupasjonskrig, Stalin som på det tidspunktet var til og med bare mer eller mindre alliert med Nazi-Tyskland, eller hadde denne avtalen med dem. De invaderte Tyskland, nei, invaderte Finland, veldig enkel sak. Fortsettelseskrigen, ikke sant? Mye mer komplisert, og det er noe, men vi skjønner, ikke sant? Vi skjønner jo med finnene hvorfor det ble sånn i en viss forstand, ikke sant? At land har sin egen historie der de ser offre og overgripere i lys av sine egne ting. Men vi har jo disse tingene, ikke sant, i Vesten også, hvis du tar for eksempel historien om USA, for en ting er sånn at man ikke lærer om Kant, men den debatten som har gått veldig betent i USA den siste tiden, er denne 16-19-debatten. Når begynner amerikansk historie? Er det uavhengighetserklæringen 1776? Eller er det slaveskipet 16-19? Hva er det som definerer USA? Hva er historien om USA? Er det historien om slavesamfunnet, eller er det historien om frihetssamfunnet? Og så kan man jo på en måte si det er nyttig å ha denne historien om frihetssamfunnet, for det er det som peker fremover mot noe positivt. Og så sier en del svarte amerikanere, for oss er det en veldig viktig at dere erkjenner at en så stor del av det politiske USA har vært historien om slavesamfunnet. Og det er, det finnes jo, her finnes det jo ikke alltid, det finnes jo ikke et historisk fasitsvar, for man kan være enig om faktum på en måte, men uenig om hvilken historie man forteller. Men det handler jo også om hva er det som står på plass, pole position, da, ikke sant? Er det grunnlovserklæringen, eller er det ankomsten av det første slaveskipet, ikke sant? Og det som jo ligger i denne New York Times-serien, som de liksom i realiteten impliserer, er at grunnleggelsen av den amerikanske staten handlet om slaveri. Og det er jo helt klart at slaveri er en veldig viktig og veldig brutal del av amerikansk historie, men jeg tror ikke det er ikke nødvendigvis kanskje også hensiktsmessig at det er liksom det. Vi liksom, nasjonen er liksom bare en pøl av skam, da. Det er egentlig liksom det du Men det er akkurat det på en måte det jeg vil inn på, for det er den der opplevelsen av at det er, jeg tror vi alle har en veldig sterk psykologisk ønske om å se vår egen historie som noe vi kan, og det fellesskapet vi er en del av, se historien som noe vi kan være stolte av. Og når det er vanskelig, så får vi et veldig forsvarsbehov, og av og til et aggressivt forsvarsbehov. Utfordringen er selvfølgelig at samfunnet består av mange grupper som kan ha ulike psykologiske behov, da, ikke sant? Med dette med hvem som er offer og hvem som overgriper. Sånn, for en del svarte amerikanere, så er det, de må også forklare hvordan de havnet i sin situasjon, ikke sant? Og da kan ikke denne historien om samfunnet bare være en sånn frihet- og fremgangshistorie. Det må også være en historie med noen hvor det er mange overgripere, for å si det sånn. Så det er en av utfordringene. Samtidig så trenger jo nasjoner å fortelle en historie om seg selv som kan samle dem. Og det er, jeg tror det er en viss forstand Russlands problem, som Russland er en slags ikke, de har ikke anerkjent seg selv, forstått seg selv ordentlig som en kolonimakt, mens de egentlig også har vært det. Og det som skjer er at du erobrer land, erobrer territorier, og så er det nye folkegrupper der, som du på en eller annen måte forsøker å assimilere eller integrere inn i staten, av det undertrykket, assimilere, integrere, litt avhengig. Og så prøver du å fortelle en eller annen historie som er felles. Og Putin bruker veldig ofte ordet vårt mangenasjonale folk, for eksempel. Og det er et visst forstand et forsøk på en nasjonsbygging, da, å si dette er det russiske folk. Og så er utføringen at du har en rekke grupper i det samfunnet, både innad i Russland, men også da i det tidligere Sovjetunionen, som ikke kan gå om på den fortellingen, fordi deres historie blir visket ut. Og det er på en måte et dilemma for veldig mange samfunn, mindre grad for Norge, som er et lite, ganske homogent land uten alt for mye brutalitet i fortiden. Men for mange land er dette det er en veldig stor utfordring. Ja, og så gjelder kanskje for Ukraina i særdeleshet, ja, ja. Som hører hjemme i Putins multikulturelle imperium, ikke sant? Men som fra ukrainernes perspektiv betyr at de forsvinner som folk. Og det var jo på en måte hele Zelenskyjs 9. mai-tale, en ekstrem kontrast mellom Putins veldig, veldig bittere tale, veldig mye fokus på alt USA hadde gjort galt og sånn, og Zelenskyjs tale som nettopp sa det at det Russland hater er at vi ikke er dem, at vi er at vi velger vår egen vei, at vi er et fritt folk. De prøver å viske ut ukrainernes historie, men vi, her er vår historie, vi skal fortelle vår historie selv. Det er liksom Ukrainas budskap. Og det er jo en uforenlig ting, ikke sant? Og det er alltid en ekstremt krevende ting, for hva er det som konstituerer en nasjon? Hvordan er det man bygger en nasjon? Hva er det som utgjør den nasjonale enheten? Jeg tror at det er
en grunn til at det veldig vanskelig i Russland at det, for det har alltid vært det har alltid vært en veldig vanskelig historie, veldig blodig og voldelig og kolonialistisk historie på mange måter. Og så har det alltid vært et veldig autoritært samfunn. Så den eneste måten å løse opp i dette på en noenlunde akseptabel måte, det at man hele tiden har en kontinuerlig refleksjon der disse ulike synspunktene i en viss forstand kommer i dialog med hverandre. Noen ganger kan det være veldig smertefullt, sånn som denne amerikanske debatten da nå gjør. Men jeg på det, min refleksjon rundt det nå er egentlig at jeg tenker at det er jeg mener at denne 16-19-saken går på en måte veldig langt i å fokusere veldig ensidig på ett aspekt ved amerikansk historie. Samtidig så er det både, det er riktig og nødvendig at den delen av samtalen slipper til, og så får man både argumentere med den og diskutere med den og sette den i kontekst og sånn. Men hvis den ikke slipper til, så får du denne situasjonen der den på en måte også må holdes ute. At det blir veldig farlig. Ja, så det blir mye bedre å ha en løpende, selvgranskende diskusjon. Selv om den diskusjonen gjerne kan bære galt av sted, og at det gjøres feil i debatten, og du gjør dårlig, og kanskje gjør noen dårlige vurderinger, men det blir bedre å ha den prøve-og-feil-tilnærmingen til ting, enn å ikke prøve å feile i det hele tatt. Ja, så nå, da blir du fastlåst, det tror jeg liksom er litt av russernes. Nå fremstår du plutselig som woke Aksel, vi får håpe lytteren ikke hørte det. Ja, vi får ha en sånn anti-woke-podcast neste gang, kanskje. Neste gang. Du, vi går videre. Vi må hjem til kommunalpolitikken. Det skjer ting i Oslo også. Vi kan ikke la oss på at det begraver internasjonale hendelser. Ikke like viktig som krigen, kanskje. Men vi fortsetter vår saga om Fornebubanen, for du har laget flere saker om dette nå. Det skjer ting i Fornebubanen. Hva skjer? Ja, altså det som nå er jo, kan man nesten gå en måned tilbake, men det begynner jo med at politikerne i Oslo og Viken har forhandlet på nytt, reforhandlet Oslopakke 3, og skrevet en avtale med en veldig rar formulering, hvor de sier at de tar høyde for at Fornebubanen bygges, og så sier de, men det må bli mye billigere, eller den type ting. Og så har de jo samtidig tatt ut deler av bevilgningene til å i realiteten bygge banen, fordi at de vil ikke oppgradere, eller bygge ny Majorstuen stasjon, som egentlig tidligere var betraktet som en slags forutsetning for å gjøre dette, fordi at den uten en ny stasjon, så blir den stasjonen en flaskehals i systemet når det føres flere linjer inn. Og bakgrunnen for at jeg vil gjøre diskuten er altså at hele Fornebubanen er blitt veldig, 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 veldig mye dyrere enn tidligere forutsatt. Og ja, altså, stadig nye kostnadsoverskridelser, nå er rundt 30 milliarder kroner. Ja, altså nå, det kommer litt an på hvordan du regner, men det siste kvalitetssikringsanslaget sier noe sånn som 23 milliarder, men da mangler du penger til, altså de mangler penger til å bygge denne nye Majorstuen stasjon. De har ikke mange nok penger til å kjøpe vogner, mange nok vogner, så de mangler 9 vogner eller sånn for å drifte dette optimalt. Og så sier jo politikerne i tillegg at de forventer at kostnadsprofilen ytterligere skal reduseres, når de allerede har vedtatt en pakke som ikke inkluderer å sømlesinkludere banen, og inkluderer ikke mange nok vogner. Så det er liksom som om du skulle planlagt en slags måneekspedisjon, da, som jo er en ganske kostbar affære, men så for å slutte for å spare, da, så har vi effektivisert bort den døren som gjør at astronautene kan gå ut av landingsfartøy og sette fot på månen. Altså, det er det en T-bane uten mange nok vogner og uten gode stasjoner i realiteten er. Altså, det skaper ikke nok trafikanten ute. Men du har sett på, Ruter har sett på dette, og du har lest dokumentet. Hva fremmer det? Ja, Ruter har noe svart på denne bestillingen fra politikerne, og det er egentlig et veldig interessant notat, som vi også har omtalt, hvor de går gjennom alle disse innsparingsforslagene og forklarer hvorfor dette egentlig ikke gir noe mening. Ikke sant? Altså, hvordan de politikerne i realiteten vet at bare er en å lage nye flaskehalser egentlig i systemet, og hvorfor det ikke er mulig å bare fremføre Fornebubanen som en sånn blindtarm mellom Fornebu og Lysaker og sånn som de har pratet om. Og så skriver vi også Ruter interessant nok også i det notatet en faktisk en rekke ganske gode argumenter for å ikke bygge dette i det hele tatt. Det er nesten litt stikk til politikerne egentlig det er noe. Ja, det er en take it or leave it. Altså, de skriver, sånn som jeg leser notatet, er enten så gjør dere denne måten, enten finansierer dere denne det den faktisk koster, slik at vi kan bygge en velfungerende T-bane, eller så er det bedre å ikke bygge den. Mellomløsningen, som da er en, liksom en romsonde til månen uten utgangsdør for astronautene, det er det bedre å la være. Nå blir det jo veldig spennende å se hvordan politikerne i Oslo og Viken vil forholde seg til dette. Fordi at det skal jo komme til en ny investeringsbeslutning basert på hva som er mulig å få til av besparelser og lignende. Da kan det jo være at dette investeringen faktisk blir
terminert, at de legger den bort. Men det kanskje vel så plausibelt scenario et sånn kicking the can down the road, da, som du sier i England, altså hvor de egentlig går videre med en litt sånn haltende finansiering. Eller en pakke også, som egentlig ikke har penger. Den ikke egentlig finansiert, og så senere så blir det sånn, oi, nå har vi bygget halvparten, og da vi nesten nødt til å bygge denne døren, så astronautene kan gå i landet likevel. Ja. Og det jo litt av det ser ut som. Jeg må innrømme, jeg blant dem som blir stadig, jeg kjenner stadig mer på min indre skattebetaler i møte med Fornebubanen-prosjektet, fordi det viser mye om norsk samferdselsplanlegging og finansiering generelt, men også andre deler, eller spesielt, men også andre deler av norske utgifter. Og det at man har bestemt seg, av politiske grunner, så er dette prosjektet blitt viktig. Og så det liksom, så kommer det flere og flere argumenter som viser at det fungerer ikke, det løser ikke det problemet det var ment å løse, eller først blir det alt for dyrt, og så prøver man å justere på det, da løser ikke det problemet det var ment å løse. Men så nedlager vi å si, da gjør vi det ikke, det virker som det er så stort, at man nettopp finner på, det nesten litt sånn, det nesten litt juks, ikke sant? At man sier, ja, men vi kutter ut den stasjonen, vi kutter ut disse vognene, hvor alle skjønner at på et eller annet punkt, så løsningen blir da så dum, det jo mulig at, altså, enten så blir løsningen så dum at det en skandale, eller så blir den så dum at vi senere nødt til å betale for at den ikke skal være så dum. Ja. Og det jo kanskje og så det kanskje litt og begge de motivasjonene kan jo også finnes ja. I blant de som forhandles også. Ja. Og det altså det er enorme summer det snakk om. Så disse tingene koster oss og det jo Ruter påpeker jo vel også det i sitt notat at man trenger penger til drift. Vi bruker enorme penger på investeringer som vi ikke alltid har råd til å drifte ordentlig fordi investeringer, det et annet budsjett for investeringer, det er mer legacy i investeringer enn det i drift, og politikere har et insentiv til å på en måte prioritere investeringer, som veldig uheldig for et samfunn. Ja, og det, her det ekstra rare, fordi at grunnet liksom ettervirkningen av pandemien, og at folk har fått endret reisevaner, så har jo dette kollektivselskapet Ruter skrevet også et notat, som sier at nå går vi i møte med veldig store kutt i rutetilbudet i kollektivtrafikken i dag. Ikke sant? Og så sier man samtidig, som man har den situasjonen, så prater man om å bygge liksom ny infrastruktur til 20, 30, 40, 50 milliarder, alt ettersom du regner hvor mange prosjekter du legger inn. Og det er jo bare så ekstremt paradoksalt, for at hvis du ikke har penger til å drifte den infrastrukturen du allerede har bygget, hvordan i all verden skal du finne pengene til å drifte en infrastruktur som dobbelt så stor? Ikke sant? Og der må politikerne, de er nødt til å klare å se disse tingene i sammenheng, men også der er det en veldig fascinerende manglende vilje, fordi at det politikerne gjør, er at de i ulike avisoppslag, alle sammen egentlig går sammen om å rette et kollektivt krav til staten. Da. Så liksom byråd Serin Stav sier, ja, nå må staten komme og redde Oslos kollektivtrafikk. Og så kommer det noen fra Høyre og Venstre og KrF som sier, ja, nå må staten redde Fornebubanen. Men litt av poenget da, altså er at hvis du har en bompengering som samler inn ja, kanskje 100 milliarder kroner over en bestemt periode, så har du faktisk en del penger til å finne ut av dette selv, hvis du bare gjør noen prioriteringer. Så når politikerne i Oslo tenker på den måten de gjør, hvor de bare sier send mer penger når de ikke får sine egne regnestykker til å gå opp, altså, da kunne de nesten vært liksom effektivisert bort med bare en sånn out-of-office reply, som bare automatisk sendte beskjeden, send mer penger, uansett hva som spørsmålet, for vi ønsker ikke å finne ut av dette selv. Selv om de har alle muligheter til å gjøre det. Men dette er jo den muliggjørende betingelsen for at dette er sånn det fungerer i Norge, det at denne regningen kan alltid sendes til staten, og da opplever hver enkelt kommune og hver enkelt aktør at det smaker mer enn det koster, mens i realiteten så koster det mer enn det smaker. Så det er på en måte staten i en forstand som må ta ansvar. Altså, kommunene har selvfølgelig et primæransvar for å gjøre idiotiske ting, men staten må ta et ansvar for at det kommer ikke mer penger. Og da, man har jo begynt å si det nå da, med at nå skjer det ting i verden, vi trenger penger til forsvar, vi trenger penger til jordbruksoppgjør, i hvert fall det er Senterpartiet det. Og i det hele tatt så er nordmenns kjøpekraft reduseres på grunn av økte priser og masse ulike utfordringer. Og da kan man på en måte ikke bruke like mye penger på alt tull og tøys. Nå har staten varslet at det vil bli mindre penger til en del samferdselsprosjekter, men jeg tror at man burde gått mye hardere til verks, og bare sagt at det er ikke, altså denne type ting kan ikke få penger
overhovedet. Og hvis man gjør det samtidig alle steder, så vil innbyggerne forstå at det kommer dem til, at det på en måte er til, at de tjener på det. Det som er utfordringen er så vel at hver enkelt innbygger i hver enkelt kommune vil alltid tjene på at de får, men de andre ikke får. Ja, ja. Så og, da blir, men du kan lenge, gjøre det rettferdig å si at ingen får. Ja, så lenge alle tror at penger finnes, så er insentivet for alle til hele tiden å prøve at alle får. Og så blir summen dårlig. Så staten må på det gjøre det klart at ingen får. Det er den eneste måten å komme ut av denne sirkelen. Så er det en annen ting som også er veldig viktig med hvordan staten forholder seg til kommunene. For staten har jo på sett og vis allerede tenkt ut noe av dette. Så hvis du lager et ordinært kommunebudsjett som ikke går opp, da kommer du på det som heter det som rovvektlisten. Altså da blir du satt under administrasjon. Men det disse samferdselspakkene er, som da blir en avtale mellom Oslo og Viken, at det er et eget opplegg som egentlig fungerer litt på siden av den regulære kommuneloven, hvor det er fullt ut lov å bare lage fantasiregnestykker, og så liksom får de liksom bare balle på seg, og så blir problemet på et eller annet vis til syvende og sist overført til innbyggerne i form av dårligere rutetilbud, i form av høyere bompenger, eller, i form av eller til innbyggerne i andre kommuner over skattesettelen. Men man kunne jo virkelig diskutert om faktisk staten burde hatt et eller annet sånt Robek-listesystem også for dette. Altså, vi ser her at dere lager regnestykker som umulig kan gå opp. Det er opplagt. Ok, det aksepterer vi ikke. Så hvis dere ikke tar dere sammen, så terminerer vi hele greia. Det hørtes ut som en sånn klok ord til, til Oslo kommune som vi kan avslutte, Maxil. Hvis dere ikke tar det sammen, så terminerer vi hele greia. Ja. Takk for oss. Ja, ja.